Ja. Skal vi ta og se på tallene da? Ja. Ja, da ser vi på de. 3, 0, 7, 2 og 6. Og da er det sånn at vi begynner med det bakerste tallet, det er en 6-er. Og da spør jeg deg om du går opp eller ned. Ok. Går du opp eller ned på 6? Opp. Er svaret ditt helt avgitt? Ja. Da går vi opp. Der står 4, litt bom, men du har fremdeles 452.000. Så okay. Har vi en 2-er. Hva vil du gå her? Ned. Er du helt sikker på at du vil gå ned på en 2? Ja, takk. Da prøver vi ned. Der sto det 8. Da har vi en 20-er. Vil du gå opp eller ned på den? Opp. Ja, ok. Svaret ditt avgitt? Ja. Da går vi opp. Der står det 0. Og okay. Så har vi en 0. Den er veldig, veldig enkelt. Her kan du bare gå ett sted. Det er jo bare å gå opp. Så da går vi opp på den, sant? Ja. Ja. Da går vi opp på 0. Og der står det 3. Det betyr at du er nå oppe i 565.000 kroner. Og så til slutt så har vi en 3-er, Adnan Asmi. Hva vil du gjøre her? Gå opp eller gå ned? Opp. Der går du opp. Er svaret ditt avgitt? Ja. Da går vi opp. Oi, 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 der ligger jokeren! Så bra! Det betyr du har vunnet 2.260.000 kroner! Ja, yes! Hva sier vi til det? Åh, takk, tusen takk!